understand that I'm trying so hard to be a man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. Begging, begging you, put your loving hand on, baby. Begging, begging you, put your loving hand on, baby. For en start! Ja, god. Ja, så utrolig gøy. Altså, hva er vel bedre enn å starte denne fredagsmorgen som heter 14. januar, sammen med Jersey Boys og Beggin, og noen tror kanskje at den låta ble laget av Madcon. Nei. Det er feil! Det er feil. Den ble laget av Four Seasons. Nemlig. Ja, og det er altså en musikal som straks har premiere. Gutta skal synge mer for oss litt senere i sendingen. Men de skal også samles her i sofaen for å ta en prat med oss. Ja. Visste du at Atle Pettersen har gledet seg siden 2013? Til å spille denne rollen. Ja, og han er jo fortsatt sikkert litt usikker på om det kommer til å skje. Nå har det jo blitt lettelse, heldigvis, og nå kan i hvert fall 200 sitte og se denne musikalen når den har premiere. Kanskje blir enda flere etter hvert. Ja. Vi får se. Han har jo rukket å både bli gravid, gå gjennom en lang graviditet og bli småbarnsfar for første gang, mens han har ventet på denne premieren. Så han kan nok dette med ligging. Nemlig premiere på guttedrømmen, musikalen Jersey Boys. De tre andre Jersey-gutta ser ikke mindre forventningsfulle ut. Men nå er det altså endelig håp. Det er endelig satt en dato. Det er endelig klart for å fylle Chateau Neuf med folk. Så mange som mulig, i hvert fall 200. I hvert fall 200. Torsdag 27. januar. Yes. Mm-hmm. Skal vi si halleluja? Skal vi ikke gjøre det? Velkommen alle sammen. Atle Pettersen, Mathias Lupicini, Thomas Stokke og Alexander Langseth. Altså det som nå er kvartetten Jersey Boys, som skal skride ut på scenen 27. januar. Altså, hvor stas er det? Og jeg må spørre deg, Atle, fordi du har ventet, Gud hjelp meg, i mange år. Jeg har ventet i 8 år, faktisk. Ja. Er det sant? Ja, det er siden du var 3? Ja, nesten. Nesten. Takk skal du ha, Gård. Nei, men da, i 2013 så begynte jeg å snakke om denne musikalen med de som produserer den. Kontrakten skrev jeg under i 2018. Ja. Snart 4 år siden. Og nå skal det skje. Og det som er, altså, vi er jo barn av 90-tallet, tidlig 2000-tallet. Da vi vokste opp, så var det én ting som gjaldt. Ja. Det var Backstreet Boys, det var Westlife, det var boyband. Ja. Den drømmen har vi ikke fått utspille før nå. Før nå. Mm. Men altså, dette boybandet har jo endret seg litt sånn i marsjen. For jeg husker jeg satt jo her og intervjuet deg og Nicolai Ram. Ja. Altså, ikke til forkleinelse for noen av dere andre, men han skulle jo da egentlig vært med. Hva skjedde? Ja. Han skulle egentlig vært med. Vi skulle jo hatt denne premieren i september 2020. Det skjedde jo ikke, og vi vet jo alle hvorfor. Og da var det rett og slett en kalendergreie. Fikk det ikke til å gå opp for hans del og flytte på det. Så da har vi vært så heldige at vi har fått inn en helt strålende erstatter. Jeg er veldig glad i deg, Nicolai, men jeg tror kanskje han er enda bedre. Thomas Stokke. I rollen som Nicolai Ram. Inn i rollen som Nicolai Ram. Fordi altså, da, det er jo sånn at du, Mathias, har jo vært med hele tiden. Ja. Og så kom da dere to inn fra sidelinjen når ting ble som de ble. Thomas og Alexander. Mm. Så for dere så har jo korona egentlig vært en velsignelse. Det var en silver lining. Ja, altså det må være lov å si det. Det har vært så mye elendighet nå de siste årene. At, ja, men altså, hvor stas var det å få den rollen? Det begynner å bli en liten stund siden jeg fikk den beskjeden litt under øret fra regissør sommeren 2020, da Sindre Posson, som egentlig skulle gjøre den rollen, fikk et annet oppdrag, som ofte skjer i den bransjen her. Det gjorde jo hele situasjonen ekstremt mye bedre for min del, at jeg hadde det å se fram til. Og alt den driten som har skjedd, det var en mening. Ja, det var en mening. Og så har du da, i likhet med Atle Pettersen, benyttet ventetida ganske godt, vil jeg si. Ja, ja. For
du har fått deg en liten sønn. Jeg har fått meg en liten sønn. Gratulerer. Takk for det. Han 3 måneder, og Atle, du fikk jo lille Demi for 1 måned siden i dag. 1 måned siden i dag, faktisk. Ja. Og hun sover om natten, og alt bra. Nei, sover ikke det hele tatt. Nekter å sove, faktisk. Og det jo klart at det ikke veldig populært i heimen når far kommer hjem fra jobb og sier «Du, jeg kan ikke hjelpe til i natt, for jeg blir så sliten i stemmen av å ikke sove. Jeg så slitsom musikal å synge». For det er det, den helt brutal. Men så heldigvis... Her jo at han skal pipe opp i høyden hele musikalen, mens jeg skal være bass. Ja. Så jeg kan egentlig være oppe hele natta, og så... Det blir bare bedre og bedre. Du må jo ikke si det på tema, liksom. Jeg mener, jeg må sove masse. Ja, dama, de ser jo på. Det er jo en annen du holder på med. Men altså, det betyr jo at dere to barnløse gutta i midten her, dere må liksom tråkke til da, når det røyner på for disse småbarnsfedrene. Ja, jeg koser meg. Ja, du koser deg. Nyter hverdagen, masse søvn. Men dere, altså, du er kanskje egentlig litt glad for at du ikke har fått barn, for å være helt ærlig. Det passer fint. Det passer veldig fint. Men Atle, har du fortalt det med at altså, torsdag 27. da det premiere, så prøv å være litt grann stille, så far får vilt seg? Du vet jo hvordan det er. Man kan jo prøve å fortelle det til henne, men jeg tviler på at hun hører på. Altså, om kanskje sånn 24 år, så kan det hende hun hører på deg. Det kan hende. Kanskje. Men dere må fortelle lite grann om Jersey Boys. Mm. Ja. For dere er jo flotte karer, men altså originalen. Hva er det? Ja. Ikke sant? Originalen var jo noe annet. Det var The Four Seasons. Mm. Hadde sin storhetstid på 60-tallet. Mm. Og dette var jo en kvartett som altså oppnådde helt vilt platesalg. Nei, men så var det jo litt sånn, skal vi si at det var litt sånn humpete, sånn ellers. Mm. Det det som litt kult en god observasjon. Ja. Fordi de var jo så strigla, imaget de solgte. Men så var det jo bak kulissene, så var det jo ganske mye. Alle hadde jo et kriminellt rulleblad, for eksempel. Ja. For dette var det 4 kule kiser fra Jersey. Ja, absolutt. Alle gutter. Ja. Og Bob da, som kom litt utenifra, fra Bronx, og var litt yngre enn de andre. Ja. Men vi snakker jo om en av verdens største popgrupper på 60-tallet i USA. De var på høyde med, om ikke større enn Beatles i USA. Ja. Og de har jo hits som alle har hørt, vi i Norge også. Så vi tror Madcon, for eksempel, har laget. Ja, typisk sånn, ja, det var dem, ja. Ja. Eller nå har også kommet en ny remix av Can't Take My Eyes Off You. I love you, baby. Var den dere så? Ja. Den var vår. Den var vår. Og så begynte dere jo utrolig bra her i morges, da. Klokka 7 med Beggen. Takk. Som da en Four Seasons-låt, og vi gir oss jo ikke med det når vi først har pisket dere opp. Litt senere i sendingen så blir det en... Ja, hva blir det? Medley, en liten slager... Liten hitparade. Feel-good hitparade. Ja. Som hele Norge kan glede seg til. Det skjer litt over... skjer litt sånn 9:45, tror jeg. Men altså 27. januar. Nå kan folk gå inn på nettet, rett og slett. 200 for å komme på premieren. Kanskje blir det enda mer. Ble det ropt halleluja når det ble lettelser i går? Fra 50 til 200, det jo en firedobling. Ja, altså, det jo klart at det kjempegod stemning. Vi veldig takknemlige for at vi får muligheten til å gjøre jobben vår. Mm. Og så det sånn, det å spille en sånn musikal, det ikke bare sånn, her har du et par sanger, så hører vi litt på de. Altså, vi har øvd, vi nå inne i uke 8 med øving, og vi øver 6 dager i uka, og det liksom, det så mye arbeid som lagt ned i denne produksjonen i alle retninger for å få det til å bli liksom vårens feel-good-musikal. Så det at vi får lov til å gjennomføre det bare det for gåsedaler. Jeg gleder meg. Jeg skal gå og se på, og folk kommer til å få så lyst når de ser dere her litt senere i sendingen. We'll be right back.
Why don't you come on? Too good to be true.